God onsdag dere, og velkommen tilbake til en ny vlogg. Eller, jeg begynner alltid vloggen min sånn. Det er onsdag, og jeg tenker å starte med en ny vlogg. Det er så varmt i dag, altså her, jeg holder på å dø, Felix holder på å dø. Jeg skal ikke klage altså, men shit, så varmt. Og nå driver regjeringen å komme med nye råd i forhold til korona, og jeg kjenner bare at jeg orker ikke en ny runde sånn som det var i våres. Kan alle bare slutte å dra på fester og dra utenlands? Åh, jeg orker ikke en ny runde. Kan vi bare leve normalt, men litt begrenset. Takk. Ja, nok om det. Jeg skal nå gjøre ferdig garderoben, tror jeg. For det har liksom stått litt på hold. Jeg bare ble litt lei, men det er både en hyller til som skal henges opp. Hvis jeg lukker å skrive det nå. Ja, det går å gjøre det. Det eneste som mangler å gjøre her inne, bortsett fra rydde, er å få opp de der tertene på siden der, senke den og få inn en hylle eller to, og en skuff der til Fredrik, han trenger en skuff til. Så hvorfor ikke gjøre det nå? Let's do it! Nå er det en del timer senere. Kameraet gikk på strøm, og så fant jeg ut at det andre batteriet jeg har, det var heller ikke strøm på. Så fikk jeg oppdatert det, men jeg kom ikke så mye lenger før Fredrik kom med og sett, og da bare glemte jeg å filme. Men, det er nå ferdig her. Så å si. Den er nå flyttet et hakk ned. Og så er den hylla ordentlig på, og så mangler vi bare en skuff der. Nå har Fredrik sine sko der, sine fjensko. Og så begynner det å hjelpe. Det der skal da i den skuffen som vi skal ha der. Og så må vi finne plass til det. Det der er buksene som skal kvitte sammen, tror jeg. Ellers så har jeg litt sko der, og så er det ferdig. Nå mangler vi bare et speil der. Jeg tror jeg skal bestille et som på en måte ikke har ramme til å ha det. Så ja, all done. Nesten. Og når det er helt ferdig, så skal jeg gjøre en litt sånn wardrobe tour video til kanalen, for det vet jeg at Freda spurte om. Nå skal jeg snart ut en tur, klokka er snart 7. Jeg skal snart komme til Maria Sandvik til middag på Nordstrand. Så jeg har tatt meg denne kjolen for anledningen. Jeg skal bare ordne meg ferdig og glemme meg litt og sminke meg litt til. Og så kan jeg vise deg antrekk før jeg går. Ok, så det her blir kveldens antrekk. Kjole fra Naked. Sandaler fra Naked. Og denne veska fra Chloe, som er kjempelengst jeg har brukt. Og så tror jeg jeg skal ha med en ordak til for å bli kaldt ned der hjemme. Men ja, veldig kort kjole, men veldig fin. God morgen. Torsdag, og jeg er på vei ut døra. Jeg har egentlig ikke noe dårlig tid, for jeg må rekke en TV-bane. For å dra til byen og ta litt bilder på Grand Hotel. Jeg har fått lov til å låne etter rommet der for å ta noen bytebilder. Så jeg skal ta litt minutter, men nå må jeg bare komme ut døra. Nå er vi på Grand Hotel. Når det er vi, så er det meg og Henriette, som åpner vinduet. Var det varm? Det er ikke noe bedre ute. Altså, se på den suite her. Dette er Ibsen-suite. Det er to bad. Et der, et litt et. Og så er det et større et der inne. Altså, wow! Wow. Vi driver å ta bilder til en kampanje. Og nå skal vi prøve å filme litt. På det badet her. Altså, wow! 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 Nå har vi tatt beautybilder. Nå skal jeg sminke meg litt. Altså, jeg har så mye krem og serum i ansiktet. Det er helt vilt. Herregud. Jeg burde nesten ta det bort litt. Herregud. Ah ja. Make-up. Og ferdig. Har vi brukt 2 timer, typ? Ja. Ok, jo. Effektive. Men jeg glemte å filme så veldig mye underveis. Men nå skal vi dra igjen. Ut i sola. Sommeren. Wow, altså, se det. Ja. Skal dra på TaylorMade. Åh, nå var jeg redd for å miste kamera. Shit. Åh, hjem igjen. Oi, det er noe linsa. Sånn. Hjem igjen. Det er så varmt ute. Klokka er
ti på halv ett. Jeg må nok svært nå begynne å tenke på litt lunsj, men jeg har spist donut. Det var digg det. Men ja, tenk noen lunsj snart. Tror jeg har kanskje på yoghurt og granola. Men jeg så at jeg har fått en pakke levert, faktisk. Så kanskje vi kan se på den. Den her. Jeg tror det noen nye produkter fra. Ja, Monsun. Skal vi se. Jeg kan sette dere provisorisk tripod opp på blindflasken. Se. Wow. Fine de var. Monsun har levert det. Nei. Monsun har lansert en Repairing Oil-serie som er helt ny. Perfekt produkt med perfekt i en spa. Det er det altså Oil Infused Shower Gel og Body Oil. Og så er det Body Exfoliator og Overnight Body Balm. Digg! Det gleder jeg meg til å teste. Jeg liker at det lukter. Det er skikkelig godt. Jeg liker Monsun Cross-produktene veldig godt. Nå. Litt mørk som er ganske rett. Nå skal jeg rydde ut av bagen min og rydde litt her generelt. Og så ja, til hva som skjer. Nå er det noen timer senere, og jeg har ikke gjort noe spennende for dere. Jeg har bare sittet på dataen, og jeg har spist lunsj. Nå er klokka snart 4. Vi skal dra og klippe klørene til Felix. Vi gjør det hos en sånn dyrefrisør, fordi jeg har ikke lyst til å klippe feil og ødelegge det for den for resten av livet. Og så koster det 50 kroner, og vi må uansett opp og kjøpe mat og sånne ting til litt påfyll. Så da gjør vi det der oppe hos de som kan det. Så vel se om vi får lært oss det etter hvert. Men ja, nå skal vi gjøre det. Og så skal jeg nok jobbe litt til etterpå når jeg kommer tilbake. Og så skal vi grille kveld, tror jeg. Jeg vurderte å skifte, for nå synes jeg det er litt kaldt her inne. Men jeg tror det er ganske varmt ute. Jeg håper meg. Shorts og pjørste bare. Jeg tror det går fint. Ja. God fredag, dere. Jeg fikk liksom ikke oppsettet høre noe mer i går. Jeg føler at jeg går en hver dag, at jeg sier det hver dag. Jeg beklager det, men jeg skal slutte å si det, fordi hvis jeg ikke oppsetter dere, så er det for at det ikke er noe mer spennende å oppsettere dere på. Nå er det fredag, jeg er på døra. Jeg har vært ute på en løpetur. Jeg har vært ute på en godt tur med Felix. Jeg har vært på løpetur, dusja, og skal bare sminke meg og spise frokost. Nå er klokka 9:50, og jeg skal komme meg ut døra, for jeg skal lete møte med Jean-Paul for å snakke litt om høsten, så får vi se om vi får... Og vi skal fortsette å jobbe sammen eller ikke. Jeg håper selvfølgelig det. Jeg synes det er så mye fint. Og skal tidligere på høstkolleksjonen og sånt. Det blir gøy. Så nå skal jeg det. Ned til byen. Møtet begynner 9:45. Så om litt over en time. Men det tar litt tid herfra for å komme meg til Sagene. Jeg skal til de på Sagene. Og så hjem igjen. Og da har vi befaring her i leiligheten, tror jeg. Jeg regner med at den begynner kanskje litt før jeg er hjemme. Og så skal vi hjemme til Fredrikstad i kveld. Vi skal på revy og sånt. Så skal Felix ha pass. Men nå skal jeg komme meg til byen. Og revt ut det. Og nå skal vi bade, fordi det blir så varmt. Ja, vi skal kalle det en annen. Simba? Eller Scar? Scar! Vi har vært bada. Felix har også bada. Eller jeg tenkte bada, tror jeg. Og så har vi vært hjemme om å dusje kjapt. Og nå er vi på vei til brygga for å spise på Villa Paradiso. For det åpnet her i våres gang i Fredrikstad. Vi har fortsatt ikke vært her. Så nå skal vi hit. Vi har en bakgård. Vi får ta med Felix. Så, win-win.